Palestina og krossasionismen. Og vi skal befria vårt land. Og vi skal befria vårt land. Från imperialismen. Från imperialismen. Och vi skal bygga upp vårt land. Och vi skal bygga upp vårt land. Till socialismen. Till socialismen. Och hela världen kommer att bevittna. Och hela världen kommer att bevittna. Leve Palestina og krossa sionismen. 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 Og hele verden kommer at bevitne. Leve, leve, leve. Ikke fordi jeg er skuffet. Jeg står her i dag
fordi jeg er forbannet. Jeg er sint, jeg er opprørt, jeg er frustrert, og det koker inni meg. Jeg er sint fordi det pågår et folkemord bare noen timer unna, og verdenslederne står med hendene i lomma og ser på. Jeg er opprørt og forbannet, fordi den siste måneden har Israel drept 5000 barn, bombet dem, sprengt dem i filler, revet dem opp, brent dem, begravd dem i ruiner, og Vestens ledere tør fortsatt ikke å fordømme Israels terror. Det gjør meg sint. Det koker inni meg, fordi Israel fritt får teppebombe sivile, fordrive dem fra deres hjem, jakte dem fra skanse til skanse som om de ikke skulle være mennesker, og ingen tør å stå frem og si stopp. Det gjør meg sint. Jeg er livredde og skadde når soldatene marsjerer inn på intensivavdelingene, hvor mennesker svever mellom liv og død, og babyer ligger i kuvøser. Når soldatene marsjerer inn på operasjonsavdelingene, hvor legene og sykepleierne prøver å redde liv. Det gjør meg sint og forbanna. Jeg blir forbannet når jeg ser at et land kan bryte folkeretten så åpent og så rått og så brutalt uten at noen setter foten ned og sier at dette er ikke riktig. Det gjør meg sint, og jeg blir sint når ikke engang våre egne politikere kan vedta å anerkjenne Palestina som et selvstendig land. Hvorfor ikke? Fordi nå var det ikke riktig tidspunkt, og da spør jeg, hvis ikke i dag, når er det riktige tidspunktet? Er det ikke akkurat nå? Mens palestinerne på Gaza i all sin lidelse lever, er det ikke tiden nå for å gi dem en symbolsk seier? Er det ikke i dag, mens palestinerne begraver sine barn, at de trenger moralsk støtte? Er det ikke nå de trenger vissheten om at det er noen der oppe i nord som tenker på dem, som bryr seg om dem, og som anerkjennes deres rett til et fritt og uavhengig Palestina? Men selv om vi er mange som er sinte, så er vi ikke hevngjerrige. Vi som står på Palestinas side, vi står på den rette siden av historien. Palestina står ikke for vold og brutalitet. Palestina står for fred. Palestina står for frihet. Palestina står for menneskeverd, solidaritet. Palestina står for vennskap, og Palestina står for kjærlighet. Og kjærlighet vinner alltid over hat. For la dem vite at vi aldri skal glemme dem. Så bli med meg og ro. Fri Palestina! Fri Palestina! Fri Palestina! Fri Palestina! Fri Palestina! Fri Palestina! Minutter, altså. Ja.
måtte ikke Sápmi stå med Palestina.
Palestina! One expresses solidarity, but the struggle